Laila Halvorsen har diagnosen kronisk utmattelsessyndrom. Hun har vært syk i 2 år, og sier det kjennes ut som å være konstant fyllesyk. Man er veldig utmattet, klarer ikke å stå på beina. Svimmel, veldig mye kvalme, rett og slett sånn fyllesyk følelse. I 6 uker har hun og andre pasienter med kronisk utmattelsessyndrom fått treningsbehandling ved Sølvskottberget rehabiliteringssenter. Basal kroppskjennskap, avspenning, øvelser i tøyning og i aktivisering av kjernemuskulatur, øvelser i basseng eller en tur i naturen er noe av tilbudet de får. Alt etter hva de orker fra dag til dag og fra time til time. Men virker treningsbehandling for denne pasientgruppen? Lillebeth Larund og Kirsti Malterud har sett på 7 effektstudier med drøyt 400 deltakere fra 5 land, og konkluderer med at ja, det kan gi mindre utmattelse. Det vi har funnet, det er at resultatene sier at vi har en reduksjon i utmattelse for de som driver med trening, men vi kan ikke være like sikre på resultatene når det gjelder smerte og helserelatert livskvalitet. Pasientorganisasjonene de anbefaler hvile og advarer mot treningsbehandling. Hvorfor skal pasientene tro på din konklusjon? Pacing, det som ofte er kalt balansen mellom hvile og aktivitet, er det som pasientene får råd om. Tilpasset treningsbehandling tar utgangspunkt i det ståstedet pasientene har, og tilrettelegger treningen i forhold til hva de orker, og hva de har anledning, og hva de blir ikke syke av. Forventninger, det at man kan få, at det skulle ha en virkning når man først fikk et opphold, at man lærer seg verktøy som man kan bruke for å bli frisk. Håpet var jo at de hadde vidunderkur. Det har de jo ikke. Det er ikke noe hokus pokus ved denne treningsbehandlingen eller denne tilpassede treningsbehandlingen. Det som er viktig, det er at det er helsepersonell med kunnskap, forståelse og interesse for pasienten og denne sykdommens egenart som går inn i forholdet med pasienten. Når vi skal drive tilpasset treningsbehandling, så er det viktig å kartlegge status først, hvor mye aktivitet pasienten orker, hvor mye de klarer ut fra deres ståsted, slik at de ikke får økt symptombelastning eller symptomforverring. Og det kalles stabiliseringsfasen. Når den stabiliseringsfasen er på plass, så kan man begynne å se om det lar seg gjøre uten å få symptomforverring, og øke litt grann. Men det skal fortsatt være pasienten som har styring, og det er viktig. Laila Halvorsen er blitt bedre etter treningsbehandlingen, men er spent på om effekten vedvarer. Jeg er bedre når jeg er her, når jeg ikke har det daglige ansvaret for barn og hus og matlaging. Her kommer man til å ferdig dekke av bord og få skifte på sengen og alt sånt, og kan ta ting i sitt eget tempo. Og da er jo ting bedre. Det som blir spennende å se er jo om jeg får brukt de verktøyene jeg har lært her hjemme, og få bedring av det. Det er først da jeg ser om det funker i hverdagslivet.